Først vil jeg si hjertelig takk for meg. Jeg skulle gjerne ha vært på hele konferansen, men lenge før denne konferansen ble bestemt, så hadde jeg lovet møtehelg i Saltkirken på Voss. Det er der jeg egentlig er. Men den begynner i ettermiddag klokka 5 med 2 møter og gudstjeneste i morgen. Så jeg må bare bli fraktet opp til byen etter møtet. Ville gjerne hørt Gordons tema etterpå, men sånn er det. Da vet dere hvorfor jeg må forsvinne litt fort, for toget går 4 på 1. Men vi har god tid til prekena nå, så jeg fyller tiden, altså. Det gjør jeg. Og Karstein, takk for det fine fellesskapet, at du var med å ta initiativ til disse dagene. Det synes jeg er veldig bra, og vi ser jo responsen er stor. Og som noen sier, det er jo også fordi at en del av disse temaene forkynnes det veldig lite over for tiden. Folk hører ikke, og her er det jo for det meste mennesker som vet hva de da har gått glipp av, som har hørt mer før. Og vi setter pris på at vi kan både forkynne og lytte til de profetiske temaene for tiden og for evigheten. Det var en fantastisk kort andakt du leste her. Det var jo gull, servert på et sølvfat. Så det var bare nydelig. Jeg setter pris på fellesskapen med brødrene. Jeg må si at jeg tenker på Toralf Karlsen. Hva han har gitt oss gjennom det profetiske ord. Og jeg savner han på denne konferansen. Men han er hjemme hos Herren. Og Gud velsigne deg, Inger. Hva han har gitt oss og hadde så lys. Og jeg leser med interesse hans bok for tiden om åpenbaringsboken. Men vi får alle være med og fullføre løpet. Gud har bestemt våre dager. Og vi får be om at Gud bevarer oss, og vi får fullføre livet vårt. Ikke inntil Herrens dag, men inntil Jesu Kristi dag. Det er stor forskjell på det. Jesu Kristi dag, når han kommer og henter oss. Filipperne 1,6. Ja, da har jeg holdt på å si, fått et tema her. Nå skal jeg tale om noe jeg aldri har talt om. For det tema, det er litt mer Charles Hansen, altså. Jeg går jo inn i hans sko nå, som ikke kunne være her, fordi kona er så syk. Det siste store opprøret, den store dommen. Jeg skjelver jo inn for tema, men dere får be for meg at det går bra. Siden jeg kommer fra en fotballby, og kan bruke litt av terminologien derifra da, det er bare noen dager, eller et par uker siden Karstein ringte og ba meg ta det tema. Og da får jeg bruke det fotballsparkerne bruker, vet du. Da tok jeg ballen på hel volley. Hel volley, det er når ballen kommer, og du smeller til med en gang uten å dempe den. Halv volley, da demper du den en gang og tenker deg litt om, og så skyter du den. Så jeg tok den på hel volley. Og tenkte, kjære Gud, du må hjelpe meg, så jeg får nåde til å si litt om dette temaet. Det siste store opprøret og den store dommen. Kjære Herre, takk at du velsigner også denne formiddag. Og vi har møtt deg gjennom det profetiske ord i denne konferansen vi gjorde i går, og sikkert også torsdag. Og du velsigner det jeg skal si nå, og gå inn i dette store alvorlige tema, men det hører med i din frelsesplan, i Jesu navn. Amen. Jeg tenker på de paradisiske tilstandene som tusenårsriket vil frembringe på jorden. Det blir en fantastisk tid, gjør det ikke det? Da vil Gud demonstrere hvordan det skulle egentlig ha vært hele tiden. Hvis Jesus
hadde fått være regenten. Men dessverre, menneskene byttet ut dette med sitt eget vantrosbilde, og vi ser at det er fallets natur som har vært med og styrt verden. Og derfor er djevelen kalt en periode for denne verdens Gud. Tenk på det. Denne verdens Gud. Og vi finner at hele verden ligger i det onde. 1. Johannes 5,19. Og vi vet jo også at Gud, han er tålmodig. Og det er bare en viss tid det er sånn. Så skal Gud føre sitt skaperverk. Han skal gjenskape, han skal gjenreise. Tenk på det, dere. Det er kraftfulle ting. Og når Gud i himmelen har fullført dette og er fornøyd, da er alt skjedd som måtte skje, og vi er kommet inn i evigheten. Men tenk når Satan skal bindes. Og det skjer jo ifølge Åpenbaringen 20. Hvis dere ser der, så er det jo sånn at bruden i himmelen priser Herren foran nådetronen sammen med lammet i kapittel 19. Og i avslutningen av kapittel 19 så ser vi at dyret, altså antikrist, og den falske profet blir kastet i ildsjøen. Ser dere det? Det er før djevelen blir kastet i ildsjøen. Antikrist og den falske profet blir det i slutten av trengselstiden, og vi ser at en engel fra himmelen kommer da i det 20. kapittel med nøkkelen til avgrunnen og en stor lenke i sin hånd. Han grep dragen, den gamle slangen som er djevelen og Satan, og bandt ham for 1000 år, og kastet ham i avgrunnen. Det er forskjell på ildsjøen og avgrunnen. Lukket til og satte seil over ham, for at han ikke lenger skulle forføre folkeslagene. Altså her ser du at det er folkeslagene som er nevnt, ikke Israel. De har nå tatt imot sin Messias. Men folkeslagene, ikke før de 1000 år var til ende. Deretter slippes han løs for en kort tid. Dette er underlig å tenke på. Altså, det kommer en dag da Gud tar djevelen og kaster ham i avgrunnen, og stenger, setter seil for, og han har nøklene, og da er all ondskap bundet opp, slik at Jesaja 11 går i oppfyllelse. Da dekker Herrens kunnskap jorden, dere, som havet dekker bunnen, som vannet dekker havets bunn, for å si det sånn som Jesaja skriver. Og det Jesaja 11 er et veldig sterkt kapittel. Og det kan du lese om, og da er Israels rike gjenopprettet. For Israels rikets gjenopprettelse, det er tusenårsriket. Og det er det som masse av profetiene i det gamle testamentet handler om. Så hvordan folk kan avskrive tusenårsriket, og enda påstå noen at vi lever i det nå. Ser vi ikke djevelens herjinger med mennesker? Ser du ikke hvordan Johannes 10,10? Tyven kommer bare for å stjele, myrde og ødelegge. Mens tusenårsriket, altså Israels gjenopprettelsestid, som apostlene etterlyste på den historiske Kristi himmelfartsdag, apostelgjerningene 1,5, da Jesus sier, på den dagen skal dere døpes med den hellige ånd. Og er det på den dagen du gjenreiser riket for Israel, spør det. Og hvis det ikke skulle bli noe gjenreisning av Israels rike, og ikke noe tusenårsrike, så hadde Jesus sagt ifra her. Det er jeg ganske sikker på.
Men han bekräftar att det kommer en dag som är bestämd efter faderens tider och stunder som Gud har bestämt efter sitt eget råd. Och vi ser då att detta bekräftas i Apostlagärningarna 3:19, 3:20, 3:21 att himlen husar Jesus intill genupprättelsens tid. Då allt det som är talat om ved profeterna från Samuels dagar står det. Alla profeterna står det vidare där i Apostlagärningarna 3:22 och vidare. Och jag undersökte en dag och jag fann att Lukas har helt rätt när han bekräftar att alla profeterna talar om det. Jag gick igenom profet efter profet och fann att det är rätt att alla profeterna från Samuel talar om genupprättelsens tider då Messias ska styra världen. Det är inte Tokyo, New York och London och Paris som är världens huvudstäder. Det är Jerusalem. För då ska lov utgå från Sion och Herrens ord från Jerusalem. Jesaja 2, vers 3. Så det vi säger, det har sin befästelse i Guds ord. Det står skrevet. Och det står åter skrevet. Och det är mäktigt. Och hvis du ser då på Jesaja 11, så får du där ett glimt in i tusenårsriket. Herrens son vilar över Messias. Visdoms- och förståndsson, råds- och styrkeson i vers 2. Kunskap om Herren fyller jorden, frykt för ham. Han skall ha sitt välbehag i frykten för Herren. Han skall icke döma efter det hans ögon ser, icke skifta rätt efter det hans öron hör. Han skall döma de små i samfundet med rättfärdighet och skifta rätt med rättvishet för de nedböjde på jorden. Och se hur det sker i dyrrike dere. I vers 6, lamme och leoparden, ulven, tje, utroligt, kalven och den unge löven och jöfe håller sig samman. En liten gutt, heter de. Ku och björn beiter samman. Diebarnet leker vid hoggormens hule. För en tid. Allt det onde rovdyr naturen, trangen till att drepa all ondskap har fyllt med djävulen under locket och ner i fangehullet. Tänk på det. För en tid det blir för jorden. Paradisiska tillstander är tillbaka. Men det underliga är, som det står i Uppenbarelsen 20, när de tusen år är omme. Vad sker då? Se på vers 7. Skall Satan löses från sitt fängelse? Och han ska gå ut och förföra folkslagene vid jordens fyra hörner, Gog och Magog, för att samla dem till strid, och talet på dem är som havets sand. Det är alltså kolossala mänskemängder också då på jorden. Och de drog upp över den vida jord och omringet i helges lejr och den älskade byen, som självfølgelig är Jerusalem. Men vi ser alltså här är det ett upprör. Och det är det sista upproret. Det är det sista stora upproret mot Gud. Och det är klart att när det är ett sataniskt sista upprör mot Gud, så går denna bakterien till hjärtat, alltså djävulskapen söker den helige stad som är Jerusalem. Han prövar sig på det. Men nå är tiden omtrent ute. Nå kan man inte tulle längre med Gud. Gud har varit så tålmodig. Och det är helt obegripligt att Gud har varit så tålmodig, för han vill inte att någon ska gå förtapt. Han vill att alla ska bli frälst, men Gud har inte skapat marionetter. Vi är inte fjärrstyrda dukker. Något av det mest fantastiska är att Gud i människan har lagt ner en fri vilje. Den som vill. Därför är det ingen i himlen som har blivit tvunget in där.
Det blir ikke noe nytt opprør I himmelen, for ingen tvunget ned til å bøye kne og bekjenne at Jesus Herre. Vi har valgt det. Det av hjertet. Vi har ydmyket oss for Gud. Vi gjør ikke opprør mot Gud. Vi har valgt å følge Jesus. Og vi har valgt han som Herre og Messias og konge I våre liv. Har vi ikke det? Derfor blir det ikke noe nytt opprør I himmelen. Det ble et opprør en gang. Og det underlig å tenke på at Lucifer, denne erkeengelen du kan lese om I Esekiel 28:14, som en gang gjorde et opprør mot Gud og rev med seg en del av engleskaren tydelig. Vi har ikke tid til å ta på detaljene her, men jeg gir deg noen skriftsteder. Og han rev med seg en del av englene som ble demonene, og ble ondskapens ånde her. Og hvor holder de til? I himmelrommet. Det står det I Efeserne 6:12. Ondskapens ånde her I himmelrommet. Og det står til og med at Satan, han i lufthimmelen, I himmelrommet, Efeserne 2:2. Og Jesus, han så det. I sin preeksistens, når han var hos Faderen før han ble menneske. Det kan du lese om I Lukas 10:18. Jeg så Satan falle ned som et lyn fra himmelen. Og du ser også I Åpenbaringen 12:9, så han, og det I trengselen når vi ikke lenger her, så han kastet ned på jorden. Det den store forskjellen. Så lenge menigheten her, så utstråler vi et lys og en kraft. Den hellige ånd bor I oss, og vi holder djevelen litt mer på avstand. Han I luften. Han i, hva skal vi si, lufthimmelen. Han I himmelrommet. Det det ordet Paulus bruker I Efesene 6:12. Og der ute ondskapets ånde her, og fra sitt operasjonskvarter der oppe, så påvirker han mennesker til å stjele, til å lyve, til å banne, til å gjøre opprør mot Gud. Han opprører. Men så lenge vi her, så holder vi litt på avstand. Vi I veien for Antikrist også, skjønner du. Derfor står I 2. Tessalonikerne 2:6-7 at vi må ryddes av veien. Før djevelskapen personifiserer I et menneske som kalles antikristen med stor ånd. Antikristens ånd har alltid vært I verden, fordi mennesker påvirkes fra luftrommet gjennom djevelen. Men det som skjer når vi rykkes opp, og lyset borte, der som oss skru på en bryter, rommet slokner, da kommer mørkets fyrste og inntar jorden. Fordi vi borte. Ikke sant? Det også et sterkt argument for at vi skal ikke inn I trengselstid. Herren henter oss hjem. Og da ser vi I Åpenbaringen 12:9 at djevelen, den store dragen, ble kastet ned. Den gamle slangen, han som kalles djevelen og Satan, han som forfører hele verden. Han ble kastet ned på jorden, og hans engler, demonene, ble kastet ned med ham. Og hvorfor antikrist blir så ond, det som du ser I kapittel 13, vers 2, det dragen, altså djevelen, som gir antikrist sin kraft. Derfor blir ondskapen så grusom under trengselstiden. Men... Nå har Gud demonstrert hvordan verden ville være om Jesus hadde fått regjert. Han har demonstrert det I 1000 år, men Gud rettferdig, vet du. Gud rettferdig. Vi mennesker satt på et valg, vi som ble frelst. De som ikke ble frelst ble også satt på et valg. Men hva med alle disse som har levd når djevelen har vært bundet? Fordi Gud rettferdig, så må også prøve hvordan det å leve I en verden hvor djevelen eksisterer. Derfor lar Gud djevelen få råderom og få prøve seg en siste gang. Og det helt utrolig. Vi ser hvordan han forfører da folkeslagene, som betyr hedningene. Og når det står Gog og Magog her,
så må ikke det blande sammen med Gog-krigen I Ezekiel 38 og 39. Jeg bare nevner det. Dette her 1000 år etterpå. Gog-krigen, den kommer snart. Ja. Se hva som skjer nede I Midtøsten. Det ikke lenge til den kommer. Bare følg med, så ser du det. Men dette helt noe annet, men det rekker vi ikke å ta detaljert. Men det vi rekker å si noe om, det dette siste store opprøret. Og vi ser at djevelen, han forsøker seg altså å gå mot den elskede byen, som vi skjønner må være Jerusalem, men ild faller da ned fra himlen. For nå begeret fullt. Nå begeret fullt. Fortærte dem. Og djevelen som forførte dem, ble kastet I sjøen med ild og svovel, hvor også dyret og den falske profeten var, som det står med I slutten av kapittel 19. Og de skal pines dag og natt I all evighet. Det fryktelige ord. Vi skjønner ikke riktig rekkevidden av dette her, men en ting vet jeg, at Gud rettferdig. Det skal du hvile I ting du ikke forstår. Ting vi ikke forstår med evig fortapelse blir en avslutning noen gang. Vil Gud utslette den gang? Vil det vare alltid? Dette ting som vi ikke forstår. Men det som Gud ikke har åpenbart, det får vi bare legge på Herren. Og så får vi forkynne det som han har åpenbart. Og så vet jeg at alt Gud gjør rettferdig. Gud gjør ikke noe urettferdig. Skulle Gud være urettferdig, står det. Nei, Gud rettferdig. Og det også rettferdigheten gjennom Jesus som gjør at vi kan kalle oss hans barn. Så stol på det. Ikke la deg øse opp av mennesker som kan snakke ufordelaktig om Gud, altså. La deg aldri trekke opp av mennesker som vil fordømme Gud. Jeg har til og med hørt at noen sier, jeg sint på Gud. Det så grusomt uttrykk. Vi kan være sint på ting rundt oss, men overfor Gud må vi alltid være ydmyke. For Gud står den stolt imot, Jakob 4,6, men den ydmyke gir han nåde. Og vi ser her at han slippes løs en kort tid. Djevelen uforandret. Han fremdeles en djevel. Og Jesus, hva sa han om djevelen I Johannes 8,44? Det ikke sannhet I ham. Når han taler, løgn taler han av sitt eget, sa Jesus. For han en løgner, og han løgnens far. Og menneskene lar altså seg igjen forføre av den onde, vers 8 og 9. Og vi vet at Jeremia sier I Jeremia 17,9 om mennesket svikefullt hjertet, mer enn noe annet, ubotelig sykt det. Så dette globale angrepet på Jerusalem, det kommer altså fra djevelen selv. Han får med seg sine lakeier, men her blir det bråstopp. Her blir det bråstopp. Og vi vet jo at Bibelen taler om et utenfor og et innenfor. Vi innenfor, ikke av oss selv, I kraft av Jesu blod. De renset sin kjortel. De fikk gå inn I staden, og vi ser at helt til det siste så bekreftes vår nådestilling hva himlen betreffer. Vi ser der at det står I det 22. Kapittel, så klart og så tydelig at salige vers 14 de som tvetter sine kjortler så de må få rett til livets tre og til å gå gjennom portene inn I byen. Men utenfor kommer det etterpå. Det altså et innenfor og et utenfor. Og hvordan dette vil være, det vet Gud alene. Han har ikke åpenbart alt, men husk at Gud rettferdig. Og vi vet at det kommer en dom. Det kommer en dom. Vi må ikke blande sammen vreden og dommen. Det noen som gjør det. Og da ser man ikke helt klart om menigheten skal inn I
trengselstiden. Vi må helt klart skille, for som vi viste I går, så så vi ut ifra åpenbaringen 15.1, 16.1, at vredens tid og lammets vrede, det da seilene brytes, basunene lyder, og disse skålene tømmes over jorden. 7 ganger 3, 21 plager. Det ser vi tydelig. Det vredens tid, og det lammets vrede. Det må ikke blandes sammen med dommedag for den store hvite trone. Den store hvite trone, det dommedagen. Ikke sant? Og alle mennesker skal en gang stå innenfor Gud. Tenk på det. Ateister som fornekter, humanetikere som klarer seg uten Gud og ønsker å være Gud selv, menneske over Gud. Alle skal innenfor Gud en dag. Tenk på det. Gjør deg rede til å møte din Gud, sier profeten. Men når vi møter Gud, så møter vi ham I Kristus. Det den store forskjellen. Møter man Gud uten å være Kristus, da man fortapt. Ja, sier noen, det jo mange gode mennesker, mange kjærlige mennesker som ikke frelst, mange gode, ufrelste naboer, ja, overfor hverandre. Det godhet som god nok overfor hverandre. Men det god nok som, det godhet som ikke holder overfor Gud. Det poenget. Forskjellen at når vi måler oss overfor hverandre, så ikke alltid vi kan se forskjell på kristne og ikke kristne en gang. Så stor Guds nåde egentlig mot oss. Men overfor Gud holder ikke det. Da det bare godheten og rettferdigheten I Kristus som stor nok til å gjøre oss, ikke fortjent, men ufortjent til arvinger, medarvinger, grener som podet inn I det ekte oljetreet som Israels treet. Tenk at vi ble podet inn der. Så vi ser den store forskjellen på det. Og når du går der til åpenbaringen og ser på hva som står skrevet I forbindelse med dommen, så står det der fra vers 11. Jeg så en stor hvit trone og ham som satt på den, for hans åsyn vek jorden og himmelen bort, og det ble ikke funnet sted for dem. Og jeg så de døde, små og store, stå for Gud, og bøker ble åpnet. Og en annen bok ble åpnet, som livets bok. De døde ble dømt etter det som skrevet I bøkene, etter sine gjerninger. Og vi ser hvordan mennesker her blir dømt da, etter sine gjerninger. Det livet som skal frem for Gud I lyset. Og jeg tenker dere, vi lever I en tid som digital. Det mye lettere for oss å skjønne dette enn forrige generasjoner. Livene våre, ja. Tenk når vi på Facebook, vi bruker de sosiale kanalene, vi på... Livet vårt ligger lagret I alt dette her. Det bare å trykke på knapper, vi henter opp. Hva skjedde denne dagen for 4 år siden? Kom det plutselig opp på Facebooken min? Jeg hadde glemt det. Jeg så til og med at jeg var helt levende der. Alt jeg sa, jeg var virkelig meg selv. Ikke sant? Det digitale forteller at det ikke borte. Det ligger der. Og tenk når mennesker skal fram for Gud på den store dagen, så kommer hele livet fram. Og da stå innenfor Gud uten Jesus, selv om det var et godt menneske, som sagt, det holder overfor hverandre, men ikke overfor Gud. Men vi må vite at Gud feller en rettferdig dom, og de som aldri har hørt om Jesus, det noen som opptatt med? Gud har bare gitt oss små glimt om det I romerne 2. Der snakker Paulus om samvittigheten, at Gud skal dømme det skjulte I mennesket og ta hensyn til hva samvittigheten sa, for Gud har lagt samvittighet ned I alle mennesker. Den dagen skal Gud dømme det skjulte I mennesket, det har han ikke åpenbart for oss. Men husk at Gud rettferdig, og han gjør ingen feil.
Men det som vondt å tenke på, det Guds fornektere. Det de som holder sannheten nede i urettferdighet. Det de som står imot, Romerne 1, 18. Over dem Guds fred. De som vender Gud ryggen bevisst. Det står om å håne nådens ånd, Hebreerne 10. Og når man håner nådens ånd, da det ikke noe annet offer, sier Hebreerbrevet, for synd. Det et eneste offer, og når man tråkker på Jesu blod, når man håner det som Jesus har gjort for oss, da det ingen annen redning. Det omtrent som om du og jeg skulle bli kastet på sjøen, ikke sant? Eller oppleve en ulykke, oppleve å bli skylt over bord. Var det ikke en av oss som hoppet i sjøen litt lenger sør på Vestlandet, for å redde et barn. Tenk på det, og det talte til meg. Det var sterkt å lese. Redningsmannen døde. Han døde dagen etterpå. En 37 år gammel mann som ute på søndagstur, og får høre skrik og se dette barnet hopper i sjøen. Tenk, han døde. Barnet ble reddet. Tenk på det. Det talte veldig sterkt til. Og jeg tenker at det en som sørget for at vi ikke skulle dø. Det var han som døde. Det var han som offret seg. Det var han som gav sitt liv for at vi skulle bli evig frelst. Derfor finner du ikke menigheten her. For menigheten har møtt en annen domstol. Det står med en domstol i 2. Korinterne 5:10. Og i 1. Korinterne 3, 11-16, der står at vi skal frem for Kristi domstol. Dette Guds domstol overfor dem som ikke tok imot ham. Men Kristi domstol for menigheten. Da skal det avgjøres hvordan vi skal være i hele evigheten. For enhver skal få igjen etter sine gjerninger. Det vi gjorde for Jesus. Enten så vil det vi gjorde brenne opp, eller så får vi lønn, og vi kan få full lønn. Grunnvollen brenner aldri, så vi der, så blir vi frelst. Det de frelste det snakk om. Og selv om alt vi har gjort ikke betydde så mye for Gud, og det var høy og strå og halm, så har vi grunnvollen. Men denne domstolen må ikke forveksles med åpenbaringen 20, som dommen over de ugudelige. Våre navn skrevet i livets bok. Og når vi har navnet der, sier Jesus, så skal vi glede og fryde oss over det. Vi ser altså det kommer en dommens dag. Og Paulus, han inne på noe interessant. Han sier i Filipperne, kapittel 2, det denne mektige hymnen, der du får et blikk inn i Kristi fornedrelse, hva det dreier seg om, han som ikke aktet det for et rov å være Gud lik, altså det var ikke noe han hadde røvet til seg, det var ikke noe han hadde tiltvunget seg, det var en posisjon han hadde da han var i Guds skikkelse. Men i vers 7, han uttømte seg selv, han tok en tjeners skikkelse på seg, han kom i menneskers lignelse, og da han i sin ferd var funnet som et menneske, fornedret han seg selv og ble lydig til døden, ja, korsets død. Derfor har Gud høyt opphøyet ham, og gitt ham det navnet som over alt navn, for at i Jesu navn, og her kommer det, i Jesu navn skal hvert kne bøye seg. Ikke bare vi som i himmelen, men de som på jorden, og under jorden, altså de fortapte. For det kommer en dag da hver tunge, enten de vil eller ikke, skal måtte bekjenne hvem som Herre. De krever Gud av hver eneste en som han ga livet, selv de som forkastet ham. Gud krever at hver eneste en skal måtte bekjenne at Jesus Kristus Herre. Til Gud Faders ære. Tenk på det. Men da det for sent til å bli frelst. Men vi har valgt her frivillig
og bøye våre kne. Jeg var 14 og halvt år, 5. april 1964, klokka 20 om kvelden i Edmøte i Philadelphia, Sarpsborg. Da bøyde jeg mine kne og sa, Jesus, frels meg. Det kom en annen 14-åring som heter Roar og ba for meg, og tårene rant, og etter det har jeg vært frelst. Halleluja. Og det ble en glød i hjertet etter å lese Bibelen. Etter å lese Bibelen. Og her har Gud gitt oss alt vi trenger å vite om livet vårt. Hvorfor vi født, hvorfor vi skapt, hvorfor vi frelst. Og han har gitt oss et bra gløtt inn i evigheten og framtiden. Vi ser ganske mye. Så når en biskop sa nylig at vi vet ikke hva som skjer når vi dør. Da tenkte jeg, leser du ikke Bibelen? Vi vet i hvert fall nok. Vi vet hvor vi skal. Jo da, Gud har gitt oss sitt ord for at vi skal holde det nøye. Og en ting er jeg takknemlig for. Det er at det slutter ikke med kapittel 20. Det er jeg glad for. Er du, Gordon? Det kommer to kapitler til. Halleluja. Tenk om liksom jeg har sluttet prekene der. Jeg skal hilse fra Inger og Anne da, riktig opp om morgenen. Jeg var litt bekymret for det temaet. Du har aldri talt om det der, Terje, så hvordan liksom tenker du å avslutte? Hun vet at jeg alltid avslutter positivt. Hvordan skal du avslutte et sånt tema positivt, Terje? Det siste store opprør, den store dommen. Jo, tema heter det, sa jeg, men Bibelen går litt lenger. Så jeg rekker 10 minutter til slutt, sa jeg, om at det avslutter ikke der. Det er 2 kapitler til. Halleluja, dere. Halleluja, sier jeg. Han så noe mer, vet du. Han så en ny himmel og en ny jord. Han så at første himmel og første jord var veket bort. Han så det nye Jerusalem som var smykket. Som en brud var smykket for sin brudgom. Han så at ingen tårer, ingen død, ingen skrik, ingen pine, ingen smerte. De første ting, 21:4, veket bort. Han så at Gud sa, se, jeg gjør alle ting nye. Og han sier til meg, skriv, for disse ordene troverdige og sanne. Og han får se den hellige by. Han får oppleve himmelen. 22. kapittel, en elv med livets vann, klar som krystall, strømmer ut fra Guds og lammets trone. Han ser i ånden at Jesus hilser oss og sier, se, jeg kommer snart. Salig er den som holder fast på de profetiske ordene. Ånden og bruden, vers 17, sier, kom. Og den som hører det, la ham si, kom. Den som vil, han komme og ta livets vann uforskyldt. Jeg et litterært interessert menneske, og har lest alle krigsromanene til Jon Michelet. Det 6 stykker. Og Jon Michelet, han var jo ateist. Men en vakker dag, og det kan jeg si, fordi han ga meg tillatelse til det. En vakker dag så ringer telefonen hjemme. Hallo, det pastor Berg? Ja, så jeg hadde gjenkjent den stemmen. Jeg lurte på hvem stemmen var det. Har du tid til å snakke et øyeblikk, pastor Berg? Ja, da ser jeg, og hvem snakker jeg med? Det Jon Michelet, du. Ja, tenkte jeg liksom. Lille Terje og Jon Michelet, vet du. Norges mest leste forfatter, sammen med Knausgård. Og jeg tenkte, du Berg, jeg ser i avisa, når noen som hadde sendt en utklipp, at du skriver litt fra bøkene mine, og at du til og med gir meg litt ros, jeg ateist. Men Berg, nå har jeg fått en sykdom, jeg misunner deg som kristen. Jeg vil gjerne tro, jeg og Berg, men jeg får det ikke til. Jeg klarer ikke å tro. Ja, men Michelet, sier jeg, du må ikke legge det på det at du skal. Glem ordet tro. Tenk at du overgir deg i Jesu hender, jeg forklarte. Vi snakket i 40 minutter.
Og vi vet at, og det skrev jeg i avisa, Gud ga ham så stor nåde at han fikk fullføre sine bøker fra sykesenga. Klarte ikke å bruke datamaskin siste uken og skrive med papir. Blyant på papir. Setter punktum, akkurat ferdig, og han dør. Og jeg skriver i Sarpsborg Arbeiderblad, for jeg skriver artikler hver lørdag, for 800 ord. Svært bilde, tenk på det, gjort i 20 år, det er fantastisk. For en redaktør vi har. Og jeg skriver der, tenk hvor god Gud var mot Michelet, som lot han fullføre sitt verk. Men så kommer det frem at før han ble så syk, så gikk han til kirketjeneren i Rygge i Østfold. Spurte om å få låne nøkkel til kirka. Jeg vil sitte der og ha mine stille stunder. Fortelle datteren Tanja. Jeg til og med fortalte i lørdagsrevyen. Det er sterkt. Og da hamner du, så fikk jeg et ord. Og jeg ringer datteren Tanja og sier, Tanja, jeg har fått et ord om faren din død. Var du det, sa han? Ja. Jeg vil bare si det da, han i himmelen. Han blir frelst. Blir han det, Berg? Han blir frelst. Jeg helt sikker. En sånn opplevelse har jeg hatt en gang før seg. Du skjønner, jeg fikk et ord fra Gud. Han hadde jo vanskeligheter med ordet tro. Men han ville, sa jeg. Han ville gjerne, sa han. Ja, da har jeg et ord, sa jeg. Den som vil, han kommer. Og ta livsens vann, uforskyldt. Det er nettopp det. Vi skal ikke gjøre det vanskelig for folk, men vi er forskjellig skapt. Han kommer i hu, hvorledes vi er skapt. Og det var et vanskelig ord for ham, men i dette vil så lå det en tro og en lengsel utifra våre samtale. Jeg har ikke tvil om at han er i den frelste skar. Jeg bare bruker det som et eksempel. Og dere, det er fantastisk å vite at Gud har hele regien her. Og han lar seg ikke forstyrre når tiden er inne. Han har vært tålmodig. Guds langmodighet holdt ut i Noas dager. Guds langmodighet har vært med gjennom hele menneskeslektens historie. Men en dag så er det slutt på Guds tålmodighet. Tiden er inne. Og så tenker jeg har 7 sider igjen av denne fantastiske boka. Det er bok nummer 3, det er 3 sånne bøker. Er det noen her som har lest De elendige, eller lest Miserable av Victor Hugo? Eller sett fremstillingen i Oslo, eller flere her? Da vet du hva jeg snakker om. Denne engelen av et menneske, Victor Hugo, som var en galeislave, en rømt forbryter. Hele livet så er politiet Javert ut etter ham. En mann full av ondskap. Men vi ser hvordan denne mannen blir forvandlet. Han blir som en messias. Og denne mannen, han tar seg av en ung jente som heter Cosette, husker dere det? Og blir som en far for henne. Og denne Cosette treffer Marius, et himmelsk vakkert par av to ungdommer. Marius blir så forelsket i vakre Cosette. I en have, han skriver så vakkert. Det er som å lese Salomos høysang, altså. Så legger han fra seg et kjærlighetsbrev på en sten. Og disse blir etter hvert gift i et storslagent bryllup. Og hadde det ikke vært for Jean Valjean, denne galeislaven, tidligere, hadde det ikke vært for hans kjærlighet og hans store hjerte, så hadde Marius dødd der i underverdenen i Paris, nede i kloakksystemet der. Men denne tok han med seg. Han offret nær sitt eget liv. Og det er fantastisk å lese avslutningen her, hvor han får et takk. Han får et takk ifra svigersønn Marius. Cosette, hører du? Der er han igjen, Jean Valjean, din far. Vet du hva han har gjort mot meg, Cosette? Vet du hva han har gjort for meg? Han har reddet livet mitt. Han har gjort mer. Han har gitt meg deg, bruden. Etter å ha reddet meg, etter å ha gitt meg deg, Cosette, hva gjorde han så? Han offret seg selv. Slik er han.
og til meg utaknemlige, til meg glemsomme, til meg ubarmhjertige, til meg den skyldige, sier han, takk. Kosett, om jeg lå hele mitt liv for føttene på ham, ville det være for lite. Barrikaden, avgrunnen, flammehavet, kloakken, alt gikk han igjennom for meg og for deg, Kosett. Han har båret meg gjennom all verdens farer som han fjernet meg fra og utsatte seg for. Alt mot, all dyd, all tapperhet, all godhet, det eier han, Kosett. Han er vår gode far. Det er så sterkt. Jeg anbefaler den. Jeg anbefaler en bok en gang i måneden i Korsets seier i dagen. Så her var den anbefalt. Men den jeg anbefaler mest, er denne her. Det er Guds ord. Halleluja, har du oppdaget Bibelen? Og her kan du lese. Og du ser at det store opprøret til slutt, det blir slått ned. Det blir slått ned. Det blir en avslutning. Og tenk dere, tenk når evigheten kommer. Tiden er omme. Evigheten kommer. Hva gjør vi i himmelen hele tiden? Å, det blir spennende. For et liv! For et liv er det Gud har berett for oss. Hva øye ikke så, først Korinterne 2:9. Hva øre ikke hørte. Hva ikke oppkom i noe menneskehjerte. Det har Gud berett for dem som elsker ham. For en tilværelse som venter oss. Vi vet ikke hva som venter oss, vi vet er noe herlig. Her nede kan vi smittes, men vi har fått en arv, sier Peter, 1. Peter 1:3, som er usmittet. Uforgjengelig og evig. Det er håpet vårt. Vi stoler på Gud. Han som begynte en god gjerning i oss, som jeg sa, Filipper 1:6, han skal fullføre den inn. Så fortsetter vi å tro uansett. Ja, uansett så tror vi. Og vi tror på Gud og er ydmyke overfor ham. Har du noe mer nå? Nei, nå må jeg være til vei senere. Gud velsigne dere, Gud velsigne deg. Etter meg går det noen som vil gjerne ha hørt det. Men det kom jo på Facebook, og det er anledning til å høre disse prekenene litt senere. Herre, vi priser deg. Å, Herre, det er så stort, det er så voldsomt. Det er så stort det som skal skje. Det er også fryktelige ting vi ikke skjønner. Men det vi ikke forstår, det legger vi på deg. Og så takker vi deg for det innblikket vi har fått i din frelsesplan. Vi vet at vi går til noe som er overjordisk, herlig, himmelsk. Takk, Jesus, for at du vil bevare oss, så vi når fram. Takk for dem som har gått i forveien. De har nådd endemålet for troen, sjelens evige frelse. Men de venter på oppstandelsen, og det gjør vi også. Da vi skal få vårt nye legeme. Og vi priser deg. Takk at du bevarer oss alle i troen på deg.